jakkedokker. Men når vi var på Linderbanen og kjørte bakketrening, jeg steik det som faen. Nei, kjørte du det? Ja, da tok jeg meg. Er det noen på Ågen som er med der? Tora var startet med. Ja. Nei, han er jo litt god. Ja. I hvert fall dere og trafikken og greier her. Kommer bil. Låser du når du er oppover? Ja, i et terreng. Nei, det er sånn. Tenk om den er så kan du sånn i tredjestyring og så midtstyring. Åja, du har det, ja. Ja, tredjestyring. Ja, åja. Så der er det fint for da bruker den hovedlinja i terrenget. Ja, riktig. Men den bilen er jo 8 år da. Ja, da var det supertoppere. Ja, de har hatt hele, vet du. Du har jo fullt med sånn. Er det justerbar den bak også? Ja. Ja, den er det, ja. Vi justerer begge turer her. Ja, perfekt. Så kan du begynne med lidenskap, da, så justerer du trykken, da, vet du. Ja. Det som er Riktig. å sette den opp i riktig omfett, da. Ja, det er klart. Det er vesentlig. Er det hydraulikk? Ja, eller er det luftfjæring? Ja, det er vel hydraulikk, ja.